Men her står det altså masse unger hver dag og fôrer med gulrøtter og får ordentlig sånn nærkontakt med det, og det ganske imponerende, for de svære, disse elgene. Bjørneparken har omtrent 20-25 årsverk her. Vi har rundt 75 000 besøkende årlig, og er egentlig, vi er veldig opptatt av Riksvei 7 som stamvei. Ja, Riksvei 7 som forbindelse mellom øst og vest har historisk sett vært utrolig viktig. Det har vært bygd opp en masse infrastruktur langs denne veien. Altså, her så sier man jo at man lever av veien, og det er klart at en endring av det betyr jo at det vil være færre reisende, som igjen innebærer mindre næring og næringsutvikling. Dr. Holms Hotel, det er jo et helårsåpent hotell. Jeg har på, ja, fra mai til oktober måned ca. 55 ansatte. Fra november måned, når vintersesongen begynner, så går jeg opp til 100. Vi er 4600 innbyggere i hele kommunen. På Geilo bor det 2800 ca. Og 1700 mennesker altså står opp Kor Mørgo for å bedrive besøksnæring. Og da sier det seg selv at det ene og viktige vi da trenger er gode nok kommunikasjonskanaler. De siste årene så har Hardangervidda vært en god del stengt. En vet ikke når en bestiller fredag til søndags opphold, weekend opphold, på en rundt 48 timer, om en kommer over. Vi har jo flere veier. Vi har flere veier som går nord-sør på Vestlandet, ja vel. Men innfallsportene ligger østpå. Og da er det at det er én vei, det er kun én vei som er ettertraktet internasjonalt. Og med dimensjon, det er Riksvei 7. Oslo, Hallingdal, Hardangervidda, Hardangerbergen. Og Riksvei 7 er nå en slags barriere for å kunne gi storsamfunnet bærekraftige arbeidsplasser 12 måneder i år. Det er veldig mange fastansatte. Jeg skal sikre at de har fast jobb. Jeg skal sikre at de får sin lønn hver måned. Og får den, ja, at folk trives og går på jobb, har en sikker jobb. Ikke minst i disse dager, der andre firmaer, andre bransjer skjærer ned, så lever vi av turister hele året. I dag så er det jo en masse aktiviteter og næringsliv, opplevelser og overnatting langs Riksvei 7. Og det er klart spesielt for strekket nord, eller vest for Gol, og videre i Hardanger og det området, så risikerer jo de at trafikken blir vesentlig mindre, næringsgrunnlaget blir vesentlig mindre, og at de er nødt til å legge ned virksomheten sin som følge av at veien blir nedgradert. En tunnel fra Vestlandet og over til Hallingdal, Øvre Hallingdal, så vil jo det være sånn at alltid du vet at du kommer over. Hardangervidda med Riksvei 7 som stamvei ville få enorme virkninger i hele Sør-Norge. Og det er kanskje ikke, ja, nå skryter han seg over takstein. Men det er ikke sånn. Vi har opplevd dette. Vi har vært på dette her nå så lenge. Og vet å se tilbake og ta med meg det gode derifra inn i fremtiden. Så la nasjonen Norge få høl på den beste, viktigste turiståret i landet, så vil de ringvirkelig ikke bare her sør, men også til nordlystrafikk,
Finnmarksvidda for eksempel, i året som kommer. Det er vanskelig for både rødt og blått i politikken til å innskylde dette, men der ligger det altså.